Jeg tror rett og slett vi går over på populære ting som avgifter, Bent. Avgifter, det ingenting som gleder nordmenn så mye som avgifter, bortsett fra været. Og med sånn. CO2-komponent i beregning av engangsavgift. Staten ønsker å belønne de som velger et kjøretøy som bidrar til mindre utslipp av global oppvarming. Og har på personbil innført CO2-utslipp som en del av beregningsgrunnlaget for engangsavgiften. Biler som bruker lite bensin, og derfor slipper ut lite CO2, betaler lavere avgift enn biler som bruker mye bensin. Til tross for at motorsykler bruker mindre bensin enn de aller fleste personbiler som har avgiftsberegning, så har avgiftsberegning på MC ikke med en slik CO2-komponent. Konsekvensen er at motorsykler betaler en forholdsvis høyere engangsavgift enn personbiler. Dette her er en FJR 1300. Det er en helt ypperlig sykkel for langture med to stykker på. Engangsavgiften med dagens regime, det er 103.637 kroner. Dersom vi føyer til to ekstra hjul, og det blir en bil, da ville engangsavgiften falt ned til 54.285 kroner. Forstå det, den som kan. NMSU synes det er på tide å gi motorsyklistene en mer rettferdig avgiftsberegning. Vi vil derfor at dere innfører en CO2-komponent i beregningen av engangsavgiften på MC, sånn som det er på personbil. Det er rettferdighet i forhold til bil som NMSU er opptatt av. Så skulle det vise seg at motorsykkel samlet seg for lavere avgifter enn i dag, med det nye systemet må dere ikke øke satsene på MC. Og da er det selvfølgelig sånn at jeg må spørre, er det noen av dere som da støtter oss i det kravet om å innføre et CO2-komponent i avgiftsberegningsgrunnlaget for MC? Halge, der er det Trond. Det jeg kan si er at etter samtaler med Morten og NNCU, så har jeg kontaktet finansministeren med dette spørsmålet. Og det jeg har fått beskjed om, for jeg er for dette, det jeg har fått beskjed om fra Kristin Halvorsen, det er at det forslaget blir vurdert i forbindelse med statsbudsjettet for 2010. Og for regnet som regel, så blir det altså da vedtatt allerede i høst. Det var jo godt. Ja, som det viste så er dette her forskjellsbehandling mellom bil og MC. Den får man ha bort, så vi altså får innføre en sånn CO2-komponent i beregning engangsavgiften på MC. Takk for det. Da var det Trond der etter igjen. Avgiftsspørsmål er jo sånn som man må ta opp med noen andre transportpolitikere, og derfor er jeg også klarert dette med Høyres finanspolitiker, som sier at vi ønsker å innføre en CO2-komponent på motorsykkel, sånn at det blir en likstilling i forhold til bilen. Så det jeg ønsker. Takk for bilen. Irene, det er en pokker. Det her er helt urimelig, og når Kristin Halger har tatt opp med Kristin, så stoler jeg på at Halger får det her igjennom, så Arbeiderpartiet støtter det. Takk skal du ha. Jeg har også klarert med min finanspolitiker, det er sånn de må gjøre i sånne situasjoner. Og Venstre, som Miljøpartiet, vil at avgiften i størst mulig grad skal reflektere bilens eller syklens miljøkvalitet. Og det skal basere seg på utslipp. Derfor så kan jeg i påstøtte fra. Jeg liker dette måten her. Ja, vi er også for fornuftige avgifter, altså hvis det ikke hadde vært fornuftige avgifter, så hadde vi snart ikke fått noe til å betale noe som helst. Dette er veldig fornuftig, og vi støtter selvfølgelig denne CO2-komponenten. Dessuten så kommer vel også EU til å feie noe i landet vårt med nye direktiver her før det senere, men her kan det være før EU. Ja, hva skal man si da? Helt uavhengig, ja, la meg gjette. Du er for CO2-komponent? Nei. Nei. Det jeg tenkte å si at jeg trenger ikke å klare det her. Det er ikke de finansfraksjonene eller andre plass. Jeg tenkte å spørre oss litt noe her. Altså, vi har alltid ønsket oss lavere engangsavgifter og det som går på andre for generelt. Så det er målet vårt i sin helhet. Men hvis vi skal er nødt til å bruke CO2-komponenten, så gjør vi selvfølgelig det. Men det som er interessant i det her da, det er jo det at den sittende regjeringen, den skal ha et nullspeil i forhold til avgift.
Så hvis man nå da skal halvere avgiften på motorsykkel, så må man fortelle også hvor skal man øke avgiften. For jeg rekner med at alle de som står her, de som har MC, de har også en bil, eller skal kjøpe seg en bil. Så totalt sett så tror jeg det blir et nullspillflokk. De får billigere avgift på MC, men så må de betale da desto mer på den bilen de måtte kjøpe. Det er veldig interessant for oss som primært er opptatt av motorsykler, at den faktiske avgiftsbelastningen på motorsykler går ned, og at man på en måte ikke henter det igjen innenfor samme kjøretøygruppe. Nettopp fordi å glemme det lavere CO2-utslippet som motorsykler da har. Så Holger, jeg går ut ifra når du snakket med Kristin at du tok opp nettopp det poenget. Absolutt, også det med likebehandlingen i forhold til CO2-komponenten, og så er det selvsagt et klimaspørsmål også. Så det er jo det som ligger i bånd for at SV kan, jeg mener SV skal være knallere på å få dette, og det er det jeg har gitt beskjed til prøvende oss nå. Dette må du gå for, det er jo rettferdig at det kun skal være biler. Jeg forlanger rettferdighet på MC. Og det betyr jo det at hvis de nå gjør som de sier, og det har vi jo ingen grunn til å tvile på at de ikke gjør, så vil da avgiften på motorsykler gå dramatisk ned, og i enkelte tilfeller som vi ser da, har mer fra 100 til 50 000. Og det liker jo selvfølgelig vi som er glad i motorsykler.